you're still around. Can't unmiss you, and I need you now. Yeah, yeah, oh, yeah. I'm so tired of love songs, tired of love songs, tired of love songs, tired of love. Just wanna go home, wanna go home, wanna go home. Whoa. So tired of love songs, tired of love songs, tired of love songs, tired of love. Love and Troye Sivan. I'm so tired. Strålende vintervær har ført mange nordmenn til fjells i helgen. Men det færre enn for en uke siden. Torsdag åpnet regjeringen for at folk igjen kunne reise på hyttene sine etter at det ble frarådet forrige helg. Sammenlignet med forrige helg kan det se ut som det er rundt 2000 færre mennesker i Øyer i dag, sier kommunalsjef Frode Fossbakken til NRK. De strenge tiltakene som har vært gjeldende i Stjørdal de siste 14 dagene har hatt effekt. Det sier ordfører Ivar Vigdenes. Ved årsskiftet ble det registrert 103 smittetilfeller på bare en uke i Stjørdal, men den siste uka er det ikke registrert noen nye smittede. Nå går kommunen i all hovedsak over til nasjonale smitteverntiltak, men noen lokale tiltak videreføres. Jeg håper at vi alle sammen, og det er vel egentlig ganske sikkert på da, er med og tar et felles ansvar for at vi kan gjennomføre massevaksineringen på en god måte. Så vi oppfordrer pårørende, venner og naboer om å hjelpe til med både informasjon og transport til og fra vaksineringen. Og som man bare må gjenta, det er ved gamle Hegre barneskole. Beboere i to bygårder på Majorstua i Oslo ble i ettermiddag evakuert på grunn av brann.
Brannvesenet har store mannskaper ute og har ikke funnet personer inne i leiligheten der brannen startet. Brannen har godt tak i konstruksjonen, og potensialet er til stede for at det sprer seg i slike bygårder, sa operasjonsleder Katrine Sylje til VG like etter klokken 14. Stortingsrepresentant Petter Eide fra SV nominerer Black Lives Matter-bevegelsen til Nobels fredspris. Det er en enormt viktig global bevegelse som jeg er blitt veldig berørt av, sier han til Klassekampen. Medlemmer av nasjonalforsamlinger er blant dem som kan nominere kandidater til Nobels fredspris. Det var nyhetene. Mitt navn er Kyrre Dahl. Just in case you didn't know. The beat. This is all we got. Remember the revolution in our minds. This is all we got. Lock me out of this life institution. I am angry and high on illusions. Yes, I hate, but it's not a solution. Try my best, buddy, I'm just a human. Try to fool yourself.